Nej. Nej? Nej, hvorfor har vi rett på ferie? For at jeg trenger det, kanskje. Arbeidsmiljøloven har vel sier et eller annet om det, men jeg ikke sikker på hvorfor. Du har helt peiling på hvorfor jeg er ferie. Jeg vet ikke. Jeg har ikke fri. De folk er arbeidsgiver vil si rett på 3 uker, tror jeg. Eller? 21 dager. Skal være 3 måneder til sammen? Nei? Eller? 4 er vel det som er lovpålagt. Er det ikke det? Åja, oh, såpass. Ok, post. Ok. Ja. Lærer da? Politiker eller lærer eller noe sånt, kanskje? Barnehage. Jaså. Den som jeg ikke kan med. Ja, litt kanskje. Men de jobber mye overtid da.